kan vi jo ønske velkommen til toppseriematch mellom Stabæk og Klepp. Fantastisk flott dag for fotball. Nadderud fremstår helt, helt nydelig. Det blir et spennende oppgjør. Ofte jevne kamper. Riktig nok har Klepp aldri vunnet på Nadderud før, men det har blitt mange uavgjorte her. Da får vi se hvordan dagens oppgjør er, og hjemmelaget har tatt avspark. Alle rommet, det har blitt fint. Kjører hun inn foran. Åh, det en stor sjanse, og det en bra avslutte av Signe Jensen. Ja, Him mister den igjen, og Vilman som har slått noen fine innlegg. Trer gjennom til Signe Jensen, drar av en spiller, prøver å trille inn foran. Og redning på streken av Lena Hansen. Ja, Bjørnesøy som skyter fra 6 meter og redning på streken. Ja. Stor sjanse, største sjansen til Stabæk. Dagens største sjanse. Tore Stotter går for en avslutning der. Og den går rett utenfor. Ja, den bra gjort av Tore Stotter som viser seg frem litt sånn ordentlig offensiv for første gang. Bra skudd, og der hadde ikke Hjelmseth full kontroll til det, så han hadde kommet... Ja, da ble det pause. Jevnt. Bølga litt frem og tilbake. Lite overtak til hjemmelaget. Ja, da vi klare for andre omgang. Det står 0-0. Og da lever jo kampen som det heter. Bjørnesøy. Og treffer opp på hodet der. Det en stor sjanse. Der har Bjørnesøy skåret mange mål på sånne muligheter. Hun treffer ikke. Må selvfølgelig få den ballen ned. Kolstad. Drar av. Og der sitter ballen i kassa. Et fantastisk flott scoring. Det Kokstad der ute som drar av Liane, og så får slått inn, og så Hedvesen i mål. Nei, altså, det må en klar endring til her nå. Kommer Kleppe igjen, men... De først på ballen, det strekk i Stabæk-laget. Taper duellen i midtbanen. Vi får se. Klar fordel, men dommer vurderer at det såpass Tuva Hansen der. Tøff takling at hun vil gi et gult kort. Tuva Hansen ikke enig, men det ikke så ofte fotballspillere det heller. Den her. Slås langt inn. Det lukter bokstand. Oi, oi, oi. Neste ball, men den vinner den igjen. Åh, det stor mulighet. Grønli. Oi, oi, oi. Ellingsen. Der. Og så redder Bogstad, og da det over. Og da får Klepp sin første seier, og spiller en veldig god andre gang. Ja, vi får si at det er vel en fortjent seier til Klepp dette.